Me used to. Me used to put in the hour for me to get look so døft for å si det sånn. Ikke mye karre. Jeg hører ikke én lyd. Og vanligvis kan jeg høre når hun tasser på gulvet. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke høre lyden av vann i springen. Og når mannen snakker til meg, så må han se på meg sånn at jeg ser munnen. Og han må stå nærmere enn en meter. Helst helt oppi meg for at jeg skal høre. Og vanligvis så sier jeg her tre ganger før jeg hører det. Så, ja, jeg venter på at det der mirakelsesene i hovedet mitt skal gå vekk. Men jeg er i godt humør. Det er jeg alltid. Alltid godt humør. Nå er det nytt år. Alt ligger bak. Alt det som var i fjor, det kan man bare glemme. Så er det å tenke på at snart er det vår. Der borte står det en blomst og venter på vår. Ja, her er presangene til noen som ikke kunne komme i jula, da det var sykdom. Og her er det sykdom nå, så de kan fremdeles ikke komme og hente dem. Det er sønnen min og ko. Og her ligger da juletreet. Det som var på juletreet. Og her, det er altså gubben som har plukket ned mens jeg har ligget syk. Så her er jobben min. Dette skal på plass i kasser. Yes, noen gang. Og her ser dere bordet som var ved siden av treet. For treet sto her. Her sto treet. Borte. Yes. Nå går jeg ut. Jeg orker ikke se på dette her mer. Har dere sett noe så fælt? Ja. Men når jeg blir friske, så skal jeg fikse det. Men det klarer jeg ikke nå. Ikke det hele tatt. Jeg hører ikke hva jeg tenker engang. Hører ingenting. Yes. Ha en fin dag. Men den snø som falt i fjor, ditt hjerte gjør et hopp, du ser en mindre kropp. Glem den snø som falt i fjor, for nå starter det en time dagadang i sjø og sol. Unnskyld. Jaså, så der var moren. Så det er ikke helt over skya, da. I går så ble det sånn vær utpå kvelden, ettermiddagen, at det hadde vært mulig å ha gått på en uteservering. Fått årets første utepils. Men det kom for sent på dagen til at det var interessant å gå ut. Kom ikke før i tretida. Litt sent å ta første utepilsen. Da, det er jo like før solen går ned. Det er bare 3-4 timer til så solen er nede. Jeg må komme en gang tidligere enn det. I dag er det ikke sjans. Det skal ikke være så veldig kaldt, kanskje. Nei, det starter ikke så bra da, men det skal ikke være så enormt kaldt. Men vi skal vist ikke få se solen i det hele tatt. Ha en solfull dag der du er.
God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, så dere ser, så er det forsøgt det bra vær. Denne mandagsmorgen, og det kommer til at ligge på rundt den 21. Kanskje opp mot 22, hvis vi er heldige. Det som er negativt er jo det at utover ettermiddag så vil det blåse opp mot 13-14 meter i sekund. Det er litt mye, men ok, må overleve nok det også. En annen ting som er negativt er at jeg finner ikke stabilisatoren på denne telefonen her. Så det kan være at det rister litt grann. Men ok, jeg gir ikke opp. Ha en god dag, folkene, så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Sugar in the morning. Jeg har aldri prøvd å synge en strofe mens jeg døver. Ja, ja, sånn er været her i dag. Det er altså... Ja, klokka er 9:24. Og det er tirsdag 10. januar. Og jeg hører fortsatt ingenting. Jeg kan ikke høre den lyden som kommer ut av munnen min. Jeg hører bare det som man pleier å høre når man holder seg hardt for ørene. Jeg hører dårligere enn det. Det er så gale. Ja, ja. Der kommer det en båt. Både lite ferie. Ikke være hurtig båt. Nei, det er bitt lite ferie. For nå lyfter bøen. Tror jeg. Hvis jeg ikke ser dårlig tål da. Ja, ja. Sånn er det her. Og her i går må jeg sende meldinger, skriftlige meldinger til morgen, for jeg hører ikke hva han sier. Uffa meg. Og det var en måke. Den var jo nice. Det var bare så synd jeg ikke kan zoome. Mer i dag liker ikke at jeg zoome. Jeg bare mobber deg, Aril. Jeg vet at jeg har lov til å gjøre hva jeg vil. Så, men jeg gadd ikke. Men det er kaldt. Jeg går inn. Trenger ikke bli mer forkjølt enn jeg er. Trenger ikke bli helt død, sånn at jeg ikke kan høre hva jeg sier inni meg en gang. Ok. Om jeg skal rydde julekulene vekk i dag? Nei, jeg skal ikke det. Jeg er av ingen krefter til å holde på med sånt. Bare åpne soveromsdøra for å se ut. Og det er nice. Ikke så veldig vind. Ganske stille. Jeg hører jo ikke en lyd da. Så klart det er stille. Men treene beveger seg ikke så veldig mye. Så da går jeg inn før jeg fryser meg ihjel. Ha en fin dag, alle sammen. Ja, riktig god mandag til deg også. Ove, her i Merida, og jeg vil tro på Finnøy også, så har det blitt tirsdag nå. Nei, det lover for å snakke seg.
Du skrev jo det i en melding. Å, du sa feil, men sier at det er bare morsomt. Ja, det er så mye jeg skulle ha sagt, og snart ser panoreringen min over. God bedring, Randvei. Høres ikke bra ut. Jeg vet ikke om du hører hva jeg sier noen gang. Nei, god bedring, og håper at det der gir seg skikkelig fort. Når det gjelder det med å zoome og sånt, så er jo det en av Eisenstein, Sergei Eisenstein sine dogmer. Aldri zoom. Og heller aldri panorer, så jeg bryter jo alltid reglene om å ikke panorere. Nei, han sier du skal flytte kamera og passe på kontinuiteten. Og aldri zoome. Men det hender jo at jeg zoomer også, for det med kontinuiteten er viktig når du filmer ting som skjer. Så hvis du da stopper og skal forandre vinkel og ta et nytt opptak, så er det litt vanskelig når det ikke er en regissert scene, for da har folk flyttet seg. Så da klarer du ikke å bevare kontinuiteten. Så dermed både zooming og panorering er tillatt. Men hovedregelen er at det ikke skal gjøres. Det er riktig. Ja, det var så mye jeg skulle ha sagt, men hvor ble dagen av? Jeg kunne jo sagt hva San Miguel de Salinas betyr. Salinas, det har jeg blitt spurt om. Salina, det betyr saltvatten. Salinas, i flertall, betyr jo saltvatnene, altså litt sånn umulig oversett av det norsk. Saltsjøen, avsaltningsanlegget. Nei, Ove bor rett med en saltsjø. Med et avsaltningsanlegg, så kanskje en dag klarer å få tatt noen opptak av den. Han ser ganske flott ut i fargene. Ja, nå ser dere at nå har jeg panorert ferdig. Det du aldri skal gjøre, nemlig, er å gjøre det samme om igjen, sånn som jeg gjør nå. For da blir det liksom reprise på reprise i reprise, ja, i premiere. Nei, du skal ikke gjøre det. Nå skal jeg gjøre noe du aldri skal gjøre heller, bare for å vise at jeg også kan gjøre det. Jeg skal zoome innpå. Så skal vi spille litt musikk, og så får dere ha en riktig god dag, alle sammen. Skikkelig god bedring til deg, Randvei. For nå starter det en time dagadang i sjø og sol. Det rykker til en dag og ser at det er vår i by. Slå av på tempo, sett deg ned og nyt et syn. Se frøken Norge går forbi. Drømme din fantasi. At i dag skal du møte henne som skal bli ditt vårsvermeri. Glem den snø som falt i fjor. Mitt hjerte gjør et hopp. Du ser en yndig kropp. Glem den snø som falt i fjor. For nå starter det en time dagadang i sjø og sol. Hver en vår, ja alle år, så er det like skjønt. I et trollslag har det plutselig blitt varmt og grønt. Riv deg løs, knep opp et slag. Kjenn sommerens behag. Og ta hver en sjans til romans. For det er sommerens første dans. Glem den snø som falt i fjor. Ditt hjerte gjør et hopp. Du ser en yndig kropp. Glem den snø som falt i fjor. For nå starter det en dagadang i sjø og sol. Glem den snø som falt i fjor.
falt i fjor. For nå starter det en time dagadang i sjø og sol. Glem den snø som falt i fjor. Ditt hjerte gjør et hopp, du ser en yndig kropp. Glem den snø som falt i fjor. For nå starter det en time dagadang i sjø og sol. I was not myself last night, couldn't set things right with apologies or flowers. Out of place as a crying clown who could only frown, and the play went on for hours. And as I lived my role, I swore I'd sell my soul for one love who would stand by me. Give me back the gift of laughter, yeah. One love who would stand by me. And after making love, we dream a bit of style. We dream a bunch of friends, dream each other's smile. Dream it never ends. I was not myself last night. In the morning light I could see the change was showing. Like a child who was always poor, reaching out for more, I could feel the hunger growing. And as I lost control, swore I'd sell my soul for one love who would sing my song, fill this emptiness inside me. One love who would sing my song, lay beside me while we dream a bit of style. Dream a bunch of friends, dream each other's smile, and dream it never ends. All my dreams are lost, and I can't sleep. And sleep alone could ease my mind. All my tears have dried and I can't weep. Old emotions, may they rest in peace. And dream, dream a bunch of friends. Rest and dream, dream it never ends. Det lov å være blid. Du kan si det du vil si og fortelle fritt om alt det du føler, falsk og galt. Du kan reise rundt og si det er lov å være blid. Fra krigens trange tider har vi lært oss sent om sider hva som er den rette lykke
når det kommer til et stykke, er det det å spytte ut alt vi led av sorg og sut, eller er det kanskje det at det nå er lov å le? Det er lov å være blid. Du kan si det du vil si og fortelle fritt om alt det du følte falskt og galt. Du kan reise rundt og si det er lov å være blid. Vi må nå få lov å bruke hvert minutt, ja, hver en uke, til å vise hva vi ønsker på å utrette og ønsker. Det er godt å bli det kvitt det som tynger sinnet ditt. Fint å atter kunne si det er skjønt å være fri. Det er lov å være blid. Du kan si det du vil si og fortelle fritt om alt det du følte falskt og galt. Du kan reise rundt og si det er lov å være blid. Det er lov å være blid. Du kan si det du vil si og fortelle fritt om alt det du følte falskt og galt. Du kan reise rundt og si det er lov å være blid. Det er skjønt å være fri. Endelig, ja, endelig. If you don't have any art, you're pretty much lost. Is it safe? Is it safe? No, it's not safe. It's very dangerous. Be careful.